God dag, mitt navn Daniel Pedersen. Jeg bor på Fiskum, like ved Kongsberg. Dette er huset mitt, og jeg jobber i Buskerud Rør og Flis som murer. I de dype skogene på Fiskum holder mureren Daniel til. Det sies at han er en skikkelig kjernekar, så vi gleder oss til å bli bedre kjent med den tidligere idrettsmannen. God dag, Daniel. Det er det, vet du. God dag, god dag. Det var jo veldig landlige og eventyrlige omgivelser. Ja, det er fint opp her. Jeg vokste opp rett nede i gata her, så det trives her. Jeg meldte meg på fagskolen som nettstudie og kveldstudie. Og da er det noen samlinger i løpet av året, og da er det første samlingen nå denne uka, så da blir det litt hjemmehante. Gleder meg til å ta en titt, ja. Det må vi gjøre, vet du. Så her blir jo leiligheten, da. Fortsetter jeg da med laminaten fram til hjørnet her, da. Så får vi en kjøkkenkrok inn i hjørnet der, og så blir det stue ellers. Så får vi jo to soverom innerst her, da. Det er murer og flislegger i bånd, men hva er det like mest med jobben? Det er det at du får den responsen når du er ferdig på en jobb, da, underveis. Liksom at du ser resultatet veldig med en gang, da. Fornøyde kunder er jo alfa og omega. Det er å få den inn i sporet, og så med denne så kan du bare legge den ned og banke den inn i skjøten. Så låser det seg da. Det her var jo plankekjøring, bokstavlig talt, Daniel. Ja, da, det er jo smalt sagt, det er å legge laminat for så vidt når det er rett og fine flater, men nå begynner snart undervisningen, så vi må løpe. Vi vil bli litt mer kjent med deg først. Ja, selvfølgelig. Og så vil vi se hvordan det ser oppe. Det må vi gjøre. Ørret eller rådyr? Jeg må holde en knapp på ørretten. Det er egen følelse det når du kommer ut på et stille skrevvann og kaster ut kroken. Det er helt knall. Muring eller flislegging? Like flislegging best. Det er det jeg har gjort mest. Judo eller klatring? Jeg må bli judo. Det jeg har drivet med siden 2000, så begynner å få kontroll der. Skog eller sjø? Jeg må jo bli skogen, da. Mosaikk eller storformat flis? Storformat er kjempemoro, så helt klart. Hvordan er det å være nominert, ikke minst i finalen av Norges Idrettsråd? Det er helt uvirkelig. Det er kjempemoro. Hva gjør du hvis du stikker av med tittelen, da? Norges Idrettsråd 2020? Jeg vet ikke. Det hadde jo vært innmari moro, men har ikke helt tørt å hoppe på det enda. Får jo ikke noe bedre tilbakemelding på jobben han gjør og den han er enn det, egentlig. Så det. Men før den tid, før finalen, så er det fagskolen som gjelder og innenfor bygg. Så dere får ha riktig god tur videre og ønsker alle de andre finalistene virkelig lykke til. Takk for det. Så får dere ha god tur videre, så vil jeg komme meg inn og satt meg på skolebenken.